okkupert da. Men da, husker du Pornopung? Husker veldig godt. Mats Larsen. Mats Larsen tok kontakt med meg i går på en melding jeg sendte i fjor sommer. Hæ? Han bor i utlandet, så jeg hører på podden din. Jeg sier fra hvis jeg har noe å melde, så kommer jeg på besøk. Ja. Og Pornopung, den ble jo også laget en film av. Ja, det var jo først en roman, ja. Og så kom det som en håndbok. Ja. Jeg leste den boka, og jeg synes jo den var jo litt, var litt mørkere i bokform. I historieform? I historie, ja, i boka så synes jeg det jeg leste med egne øyne, egne bilder. Ja, jeg gikk rett på boka. Så synes jeg, ja, det var det jeg så på, jeg leste boka først. Ja. Så jeg synes den var litt sånn, da, off, det var... Var det satire på pick-up artist, eller var det... Det var, de slo ganske inn samtidig der, for jeg tror The Game... Jeg tror ikke han var inspirert av The Game, for jeg lurer på om det kom nesten samtidig. Nei, det var en periode, det var jo de samme... Ja, det var samme. Det var de årene, men... Så det passet veldig bra. Ja. Men det var litt mer mørtemann i den der pornopongen, de der de pick-up artist-forumene, altså. Jeg husker det, det var ikke snakk om noe annet enn sånn negging, sjekketriks og alt det der, så alle skulle prøve til pornopong og The Game-greiene da. Og med jetting og spill på byen. Og det var helt forferdelig jeg snakket med noen jenter og sånn der. Jeg møtte fyr, og så sa han sånn og sånn, eller? Og så ble, folk har lest The Game. De holder på, det er helt av det. Det er så tjukk i hodet. Du må lese den du også, så skjønner du den tullingen som driver og... Jeg tror at de kan manipulere hjernen til folk. Det virker som det er så mye å lære også. Hæ? Det virker som det er så mye å lære, som man husker på byen. Som bare, ok, hva gjør jeg nå? Altså, ja, fy faen, men tenk deg, det kom en sånn her fyr som har fått lest på seg litt selvtillit fra The Game. Med fjær i hatten og tryllestav. Og nye klær. Og da mener jeg tryllestav som blir trylletriks, for det var også en del av det å kunne noe sånn spektakulært. Ja, ja. Det var jo, men det var jo... Mye av sensene var vel liksom å gå bort en dame og tørre å snakke med dem. Ja. Og så kunne du gjøre på forskjellige måter med triks da. Du kunne svinge dem av stolen. Kan jeg få lov til å svinge dem rundt en gang, så tar du stolen i stedet. Og det var liksom en sånn helt sinnssykt triks da. Og da liksom, men det var liksom alt var sånn at du skulle få dame til å bli sånn, nei, ikke gjør det. Ja, ja, ja. Det var liksom essensen av alle liksom sjekker. Ja, det var en sånn der voksen... Jeg hopper ut av denne brua her. Ja, ja. Nei, ikke gjør det. Jeg kommer til å hoppe... Det var litt mer macho inngang på det. Ja, men det var bare barneskolen, barnehage, barneskolen som ble voksne folk som adapterte ting man gjorde på barneskolen og ungdomsskolen bare i en sånn litt mer moden form. Ja. Mitt beste sjekketriks er at hvis jeg ser noen i en bar, så går jeg bort og sier, jeg trodde du så ut som en mann. Så jeg skulle bare gå bort og sjekke om det var en mann, men nå sier jeg at du er en kvinne. Vi snakker stille, og så 10 minutter etterpå kommer hun bort til meg. Ja. For da har jeg sagt at hun ser ut som en mann. Den verifiserer. Jeg skjønner, og da vil hun bevise at hun ikke er en mann. Klassenlegging, det er det. Nei, jeg synes sjekking er helt... Jeg kan ikke bare folk prate, og så går det fint eller ikke. Men det eneste for mitt... det eneste prinsippet jeg synes det er noe i, er at man ikke må virke for interessert da. For det, man vil jo det, man mister lysten på noe man vet man kan ha. Ja, som er higet, ja. Ja, ja, det gjelder man, i alt. Men det er mange gutter som bare sier alt med en gang, og du er, så det er jeg skjønner jo at det kan være en put-off, at hvis man bare er helt pågående. Ja, det her jo handler jo ikke bare om sjekking, det handler om å pitche en idé til en TV-kanal, og si, vær så snill å få lov å lage Det Gode Liv. Ja, du har veldig lyst til å lage Det Gode Liv. Ja, eller er det en, jeg trodde jeg kom til drittkanalen, ja. Nei, vi er kjempekanal. Ja, kanskje vi skal ha den pitchen her inne da. Kanskje de så at du ville lage den serien for mye. De tenkte liksom at vi kan få den serien her hvis vi vil. Se så desperat han er. Ja.